Ben onlarda yeni peşti, sen benim otmeni zanrıyayın. Alış bir, hoy on bir kazıranın. Vi altså Bjørn Lønning, og det jo rådlaget, så et riktig mest spesial naturlig å ta en liten historisk gjennomgang da. Ja, vi er så heldig at vi skal oppsummere radiohumoristene gjennom tidene. Yes. Og da skal vi gjøre sånn at jeg skal fortelle, og Anders, du kommer på å dele. Ja. Skal vi sette i gang? Vi kjører på. Vi klirer til. Ok. Mine damer og herrer, vi skal nå sette dere inn i radiohistoriens verden. Nærmere mer bestemt radiohumor i Norge. Landet vårt har opp gjennom årene fostret en rekke kjente radiohumorister. En av de første og mest særpregne komikerne var Einar Schissner, som gjorde stor suksess med figuren Doffen, og med den berømte setningen Kostnagemann! Men til tross for at Schissner gjorde stor suksess, må vi si at den første og største radiohumorstjerna var Leif Juster. Der er det gutten, fusjon, fusjon! Det ble ofte spilt revyinnslag live her i historiestudio, og det var mens det var pause mellom to akter på januar. En som ofte tok turen opp med drosje på lørdagsvennene for å fortelle vitser på sin særegne folkelige måte, var Einar Rosa. Nå skal jeg fortelle litt, da ser jeg det andre, men en av kameratene ser jeg, og da kan man andre kameratene ser jeg, og da kan man ha fått den der greia, og da kan man ikke ha skiftet vann i guldfiskbollen, da ser jeg. Og da kan man andre kameratene ser jeg, hvorfor har du ikke skiftet vann i guldfiskbollen, da ser jeg. Og så er det der ser jeg at jeg har ikke skiftet vann i guldfiskbollen, for jeg ikke drikker opp det gamle vannet, da ser jeg. Den norske radiohumoren på den tiden må sies ha vært ganske ufarlig til tross for ivrige forsøk på politisk satire fra Karsten Byring. Han er Adolf Hitler, var en skikkelig tullekopp. På 70-tallet kom en frekkere og farligere britisk inspirert humor til eteren. To norske gutter som harselerte med noe så vågalt som presteskap og nynorsk var blant annet reiseradio-personligheten Harald Eidesteen junior. Åh, så fære, du skutter av det fjord, du slitter her, du slitter her, hva slett? Han var ofte sammen med sin faste vesensendmakker, Marve Fleksnes, alias Rolf Wesenlund. Humor i radioen utviklet seg. Vi fikk høre mange opptredener av revylegenden Dag Frøland. Han skrev en del satiriske viser, spesielt på radioen, og enkelte mente det kunne spore en viss høyrevridning i tekstene. En som eier pen, det han, Einar Garasjen, og han har kvanno, gjør meg homofil. Just at Berge Førre er en dust, og at der fyrer Adolf Hitler hadde skjarm og stil. Jeg vil tilbake til rasismen. Ja, på samme tid dukket visebølgen opp, og radiostudiene fikk ofte besøk av en humoristisk musiker med en lett gjenkjennelig stil, Øystein Sunde. Det var gang i Gusefjord, det gjelder gutter og fulgtespor, og kom ikke hjem før deg, gutter. Mange sekser er lenge setter, det vil vi gjøre deg. Ja, jeg var på radio, fikk det norske folk på 70-tallet stifte bekjentskap med Stutrum, Alex Bjørnsson, og en udødelig norsk humorform, nemlig kåseriet. En som fikk mange til å flire til tross for en noe tørr humorstil, var den alltid like frivielle Øyvind Thorsen. Naboen min, han så glad i sommeren at selv om det 30 minusgrader så går det ut i shortsen. I 1975 ble radioen et humormedium også for ungdommen. Da var premiere på den absurde radioserien Bedre enn sett enn alvor med Lars Mjøen og Knut Lystad. Og i Bedre sett enn alvor i dag skal professor Adolf Fugt forklares betydningen av ordet regel. Regel! Det er karnevalsforgledning! Når man er på karneval! Lystad Mjøen slo seg straks sammen med Trond Kirkvaag, som gjorde stor suksess med sine parodier på TV. Det er en liten bæsinne du skal... Og i norsk film i dag skal vi hjemme til kjennskap med ny norsk filmkunstner som vi står med. Men tross at KLM regjerte på TV-skjermen, kunne man fremdeles skru på radioen og høre nye kåserier av Øyvind Thorsen. Naboen min, han så glad i påsken at selv om det sommeren så går det ut i gul T-trøye. Radio 1 fenger flere og flere lyttere utover 90-tallet. Et populært innslag var Tom Mathisen og hans faste julekalender. Der kan man høre mange kjente julesanger, og ikke minst den der intelligente og fengende polske Mathisen-låter. 1, 2, 3, 4! Jeg skulle dra på superen.
kunne krølle. Du fortalte ikke det jeg ba om. 450 møl. Så jeg gikk bort til deg der I kasse. Jeg var gubli. Hvis jeg gir ikke meg de mølle, så vi vært å se på finna mi. Men til tross for den super kjappe tempoet I Radio 1, så beholdt EDR og P2 sin faste profil. Og der klokken 6 her I P2, og det tid for andakt. NRK lot seg likevel inspirere litt av kommersielle radio, og P3 dukket opp. Allerede I starten presenterte P3 også mange store radiopersonligheter, som for eksempel Howard. Her på tiden tur, ja! Mitt navn Howard, og dagens supergule lyttekonkurranse går ut på å svare riktig på følgende spørsmål. Hvorfor prater jeg som en dårlig nærradiostjerne fra 80-tallet? Det som svarer riktig vil en supergul CD-synger bli meg. Her på tiden! Excel dukket fort opp, og det var med en radioprater som hadde sin debut Radio Rakel, nemlig dagens konferansier, Espen Thoresen. Så jeg kan hjelpe meg, som lå på sammen. Så var jeg helt lagt. Så lå jeg på sammen. Så var jeg helt feit, ikke sant? Så kom det noen herre gående. Og så var jeg, man merker det. Det var jo sånn det da, at når det kom gående, så dyttet en fyr ut I vannet. Trudde meg hver, da. Folk var for lipis, ikke sant? Men til tross for den dårlige stilen fra Espen Thoresen og Petter, kunne du fremdeles skru på PM og høre nye kosserier med Øyvind Thorsen. Nå, på min, han så glad I pilsen. Men det også samtidig var det sin av Jørgen, Harald Koken I mange år. Der har du møtt en intelligent satiriker som ugentlig gjerne fremførte kosserien, nemlig Are Kalve. Og jeg sier ja, takk for en råd og like, så det fremførte humoristisk kosseri med touch, ironi og satire. Riksakker uavbrutt og uinspirert på monoton, utklager stemmen. Jeg har satt meg litt av den her som blir hypnotisert. Jeg har funnet at jeg kommer I en djup transe. Jeg har nå for eksempel at jeg I Vestfold har stoppelig lyst til å kjøpe boka mi Harry. Jeg I Østfold får lyst til å kjøpe boka Kunstneren Neger. Og samtlige av Norges befolkning får lyst til å høre for det 2 timer I strekk på alle uken. Fortsetter heldigvis å utvikle seg, det være seg I NRK, Radio 1, P4, Kanal 4 eller Radio Fjuken. Og nå nærmer seg jul, og ut fra høytalerne vil det da daglig spilles utallige julelåter. Ja. Og vi hører masse kjente norske artister som synger julen inn. Vi vil garantert høre Larsen og Stenberg. Hør du kunne høre? Ding, dang, dang, det julen, ding, dang, dang, det julen, ding, dang, dang, det jul igjen. Vi drikker gløgg og koser oss med å se På tre nøtter til Askepott Sitt og sønner, det jo en feil, det ville sånn Jeg bakker pepperkaker og fattig mann Jeg drivlig og trist Jeg tar fisen på gata og satt I hand At han en åttig by Det minst jo bare det Det hele drømmen ligger der Ding, dang, dang Det julene Ding, dang, dang Det julene Ding, dang, dang